Ja, god dag. Mitt navn er Siv Frøydisberg, og jeg er forskningsbibliotekar her ved Nasjonalbiblioteket. Og det er usedvanlig hyggelig å ønske velkommen til dagens seminar. Under overskriften «Plutselig kollaps, snikende sammenbrudd» vil vi se nærmere på hva slags forbindelser som kan finnes mellom plutselige kriser og den underliggende miljøtrusselen. Vi har invitert Kyrre Kverndokk, Thomas Hylland Eriksen og Dolly Jørgensen til å snakke om dette. Vi har også stilt spørsmålene «Hvordan kaster miljøkatastrofen nytt lys over vår forståelse av kulturarv og historie?» Og vi lurer også på «Hva er miljøhumaniora?» Det er et spørsmål vi kommer til å bruke mye tid på fremover. Koronapandemien rammet brått globalt nærmest fra en dag til en annen. Mens miljøkatastrofen er langsom, snikende, begge aktiverer frykten for at samfunnet, livene våre og fremtiden skal endres på en måte som er uopprettelig og ugjenkjennelig. Samtidig har pandemien også vekket optimisme. Kanskje kan den bidra til at vi omsider tar nødvendige grep for å redde natur og miljø. Men både den raske krisen og den langsomme utviklingen presser fram nye spørsmål om vårt forhold til naturen og måten vi lever på. Opptattheten av miljøkatastrofen er ikke ny, men i de senere årene har det blitt etablert stadig flere tverrfaglige og humanistiske forskningsmiljøer nasjonalt og internasjonalt, som nettopp utvikler nye perspektiver på menneskets posisjoneringer i verden, i fortid og i fremtid. Mange av disse perspektivene faller inn under betegnelsen miljøhumaniora, der religion, filosofi, kultur og samfunnsforståelse og historisk innsikt anvendes for å forstå de komplekse utfordringene vi står overfor. Vi lever i menneskets tidsalder, sies det. Ordet antropocen er mye brukt og omdiskutert, en mye omdiskutert betegnelse på vår samtid. Den ble i utgangspunktet foreslått som avløser for holocen, som da var sist i rekka av mange epokebetegnelser i geologisk dyptid. Begrepet antropocen ble foreslått fordi den menneskelige påvirkningen på kloden er så massiv at det ikke lenger er mulig å se bort fra menneskets betydning som geofysisk aktør. Dette angår jo da selvsagt også humaniora. Begrepet antropocen åpner for forståelser av verden der historie og evolusjon, kultur og natur ikke lenger kan holdes adskilt og forstås hver for seg. Begrepet kan være produktivt og åpne opp for kritisk gjennomgang av spesifikke forestillinger om historisk unikhet, som den veletablerte oppfatningen av menneskets privilegierte posisjon i naturen og overherredømme over andre arter, om fremskrittstro og modernitet. Samtidig så har begrepet blitt sterkt kritisert for å forsterke nettopp antroposentrismen ved igjen å sette mennesket i sentrum som selve arkitekten bak klodens skjebne. Snarere enn å fokusere på samspillet med andre arter, teknologi og samfunnssystemer, og for å gjøre en miljøkrise forårsaket av vestlig industrihistorie, nyliberalisme og økonomiske systemer til å bli hele menneskehetens ansvar. Begrepet kapitalocen er foreslått som alternativ, men uansett så er man da enige om at kultur og natur er vevd sammen på en måte som kan få dramatiske konsekvenser. Når perspektivene på menneskets forhold til naturen endres i samtida, endres nødvendigvis også blikket vi retter mot fortida. Og det er nettopp disse nye innsiktene vi er ute etter når vi i dag med dette seminaret også åpner en serie der ulike fagarrangementer skal rulle og gå i tida fremover. Serien er drevet av nysgjerrighet og stiller blant annet det åpne spørsmålet «Hvordan kaster miljøkatastrofen nytt lys over vår forståelse av kulturarv og historie?» Serien er oppkalt etter grunnlovens paragraf 112, som blant annet slår fast at borgerne har rett til kunnskap om naturmiljøets tilstand. Serie 112 undersøker hvordan denne kritiske kunnskapen kan utvikles når nye forskningsperspektiver møter bredden i Nasjonalbibliotekets samling. Serien er en invitasjon til fagmiljøene og forskerne om å undersøke møtet mellom de nye perspektivene og samlingene. Vi vil prøve å se på objektene nedenfra og opp, prøve å bidra i utviklingen av ny kunnskap om miljø, ved å legge til rette for at denne optikken kan møte bredden i samlingene våre. Allerede i juni skal vi ha det første. Dere ser sliden her.
Dette er snø- og isdekte alper fra 1820. Utgangspunktet er altså da prospektet som heter Sne- og isbedekte alper i Indre Sogn på grensen av Akershus stift. Det ble tegnet av Balthasar Mathias Keilau i 1820, nærmere bestemt 14. juli. Og det er 200 år siden i år, og den samme datoen, 200 år etterpå, skal andre forskningsbibliotekarer her, Harald Østgaard Lund og Arthur Tennø, opp og se og refotografere nettopp dette stedet, for å se hva som har skjedd siden den gang. En reproduksjon, den største reproduksjonen, er Flintos Akvatint Torungane, som ble publisert i første nummer av Magasin for naturvitenskapene i 1823. Prospekten er minst like interessant i et bildeteknologisk og fotohistorisk perspektiv som betydningen i innenfor norsk naturvitenskap, fjellsport, fototurisme, nasjonalromantikk og malekunst. Og man vil undersøke da med utgangspunkt i dette hvordan samlingene også åpner for en sammenligning av det som har vært. Altså, det er også en dokumentasjon i disse tingene. Andre ting, altså det er fjellet 200 år, blir et fokus utover høsten, hvor vi også skal ha nærlesninger, nærdykk i tekster til Keilau, Hansten og så videre. Vi har andre ting hos oss, som også er interessant å se på, hvis man har lyst til å se nærmere på biomangfold, artsmangfoldet, artsutvelgelse. Menneskets forhold til dyra og andre arter vil være et sentralt nedslag. Dette her er plansjer utført av biologen Georg Ossian Sars, som studerte de aller minste planktonene og de største hvalene med største iver og nøyaktighet. Og det er hans egne illustrasjoner. Men vi har også ting som selvfølgelig da ser på naturen ut fra et ikke-menneskelig perspektiv. Poesi, korte, knappe tekster som hos Ingrid Elisabeth Hansens klippeblåvinge, den rødlista sommerfuglen som er fordrevet av arealpolitikken. Andre undersøkelser om hvordan dyrene betrakter mennesket i fabler, eventyrbøker og barnebøker. Jeg tok med noen andre, det her er fra en bibel fra 1500-tallet. Noen her har også jobbet med hvordan dyrene blir samlet opp og valgt ut til tida etter katastrofen. Hvilke dyr velges ut? Hvem er det som er med? Katastrofetenkninger har det vært før. Samfunnet har gått under, og man har bygd opp igjen. Jeg tok med den også fordi at her har du det helt omvendte. Ruffen som trekker menneskene med seg etter at uværet har stillet fram mot en ny tid. Ser det i hvert fall ut som på bildet. Ruffen er en av Tor-Åge Bringsværds mest elskede og høyst skattede barnebøker. Han er også kjent sammen med Jon Bing som science fiction-forfatter. Deres begrep fabelprosa aktiverer også fabler, myter, teknologi, vitenskap i opptegningene om en ny verdensorden. Miljøkatastrofer er der, som hos andre science fiction-forfattere, som Knut Fallbakken, også ofte til stede som det som forårsaker sammenbruddet og kollapse i bøkene. Og de har også med seg nye og overraskende framtidsperspektiver. De driver hardt arbeid, de lager verdener, driver verdensgjøring, som det er blitt beskrevet som. Det er endetidsfortellinger og opprinnelsesfortellinger. I dag skal vi høre andre snakke mer om deres møter med kildene ved Nasjonalbiblioteket. Først ut er Kyrre Kvernlokk, professor i kulturvitenskap ved Institutt for arkeologi, historie, kultur og religionsvitenskap ved Universitetet i Bergen. I tillegg til katastrofefortolkninger har han særlig arbeidet med minnepolitikk og minnepraksiser, samt folkloristisk faghistorie. Sammen med Peter Bjerregaard har han redigert Kollaps på randen av framtiden, har vært redaktør for flere tidsskrifter og leder prosjektet The Future is Now. Temporality and Exemplarity in Climate Change Discourses. Der et av spørsmålene er hvordan humanvitenskapene kan bidra produktivt til det tverrfaglige forskningsfeltet
klimaendringer. Kyrre Kverndokks foredrag heter Katrina, katastrofeforestillinger og krigsmetaforer. Nest ut Thomas Hylland Eriksen, professor i sosialantropologi ved Universitetet i Oslo. Han har blant annet ledet forskningsprogrammet KULKOM, kulturell kompleksitet i det nye Norge, og det tverrfaglige og komparative prosjektet Overheating, Three Crises of Globalization, om økonomi, miljø og identitet. Han har vært gjesteforsker og foreleser ved en rekke universiteter i flere land, redaktører for flere tidsskrifter som samtiden Norsk Antropologisk Tidsskrift, Journal of Peace Research og Ethnos. Hylland Eriksen deltar aktivt i samfunnsdebatt om spørsmål omkring etnisitet, globalisering og identitet. Ikke minst har han vært opptatt av koronapandemien de siste ukene og månedene. Hans foredrag heter Homo duplex i fri framføring, samfunnsmotsetninger etter katastrofen. Vi skal også høre Dolly Jørgensen, professor i historie ved Fakultet for utdanningsvitenskap og humaniora, Universitetet i Stavanger. Hun er miljøhistoriker med lang fartstid innenfor vitenskaps- og teknologihistorie, og har arbeidet med miljøtemaer fra middelalderen og samtida, sammen med professor i miljøhistorie Finn Arne Jørgensen, har hun utviklet og ledet The Greenhouse, et tverrfaglig humanistisk miljøhistorisk initiativ for å fremme og framdyrke miljøhumaniora og synliggjøre betydningen av humanistisk forskning i møte med de store miljøutfordringene verden står ovenfor. Jørgensen er medredaktør i tidsskriftet Environmental Humanities, tidligere president for The European Society of Environmental History, var redaktør for bokserien The Environment in History, International Perspectives. Et av Jørgensens primære forskningsfelt er forholdet mellom dyr og mennesker, og i foredraget På spor av dyr i koronatiden retter hun blant annet søkelyset mot Svalbardposten, verdens nordligste avis, Norsk Barneblad og NBs fotosamling. Vær så god. Mitt navn er Kyrre Kverndokk, og takk for invitasjonen. Jeg synes det er veldig morsomt å komme hit og snakke om miljøhumaniora. Jeg skal snakke om orkan Katrina, jeg skal snakke om katastrofeforestillinger, og jeg skal snakke om krigsmetaforer. Som for veldig mange andre så har mitt arbeid vært helt avhengig av Nasjonalbiblioteket. Av boksamlingene, av småtrykksamlingene og manuskriptsamlingene. Nasjonalbiblioteket har veldig mye å by på, også for oss som driver med miljøspørsmål fra et humanistisk perspektiv. Jeg må innrømme at jeg har et litt nostalgisk forhold til mikrofilmlesesalen, som en gang lå her i andre etasje. Nå er den stengt, og avisene er blitt digitalisert, men fram til for noen få år siden så satt folk på rad og rekke og leste foran mikrofilmapparatene. Der leste de gamle aviser og ukeblad. Og for 9-10 år siden så jobbet jeg med et prosjekt om naturkatastrofer som medie- og kulturhistorie. Og da satt jeg dag etter dag og leste mikrofilmer. På en av rullene så fant jeg denne artikkelen. Den er fra 2005, men som mikrofilm så fikk den et viss patina. Noen år senere ble den digitalisert av Nasjonalbiblioteket, og den ser sånn ut nå. Denne artikkelen, Lovløst og hjelpeløst, er fra Dagbladet 2. september 2005. Og den beskriver situasjonen i byen New Orleans i dagene etter at orkanen Katrina hadde lagt byen under vann. I dette innlegget skal jeg ta utgangspunkt i denne avisartiklen for å diskutere forestillinger om katastrofer og katastrofeområder. For jeg avslutningsvis vil argumentere for hvorfor katastrofestudier er relevant for miljøhumaniora. Det er 15 år siden Katrina, så jeg vil begynne med en rask oppsummering av hendelsesforløpet. Katrina var en varslet katastrofe.
Mot slutten av august 2005 så bygde den seg opp over Mexico-gulfen og de karibiske øyene. Og etter hvert så ble det klart at den ville treffe New Orleans. Byen skulle evakueres, men det var innbyggerne selv som hadde ansvar for å komme seg i sikkerhet. Og 28. august 2005 så satte folk seg i bilene og kjørte rett inn i en enorm trafikkork. Det satt i timesvis, og bilene gikk tomme for bensin. Bensinstasjonene gikk tomme for bensin. Samtidig var det mange som ikke hadde sjans til å engang forsøke å reise, fordi de ikke kunne ta fri fra jobben, eller fordi de ikke hadde bil. Tusenvis av mennesker ble igjen i New Orleans. Og så traff orkanen klokka 6:30 om morgenen dagen etter. Og hadde en vindstyrke på 205 km i timen. Da vinden traff, så det ut at det skulle gå bra med New Orleans. Men så begynte vannet å stige rundt byen. For problemet at New Orleans ligger mellom elva Mississippi og to brakkvannsjøer. Og bykjernen ligger under havnivå. Det diker rundt byen som holder vannet ute. Og etter et par timer så brast de første dikene, og vannet begynte å fosse inn. Og snart lå 80% av byen under vann, et par meter under vann. Kongresssenteret i byen og innendørsarena Superdome ble gjort til evakueringssenteret. Og det gikk ikke egentlig så veldig bra. På det meste var 30 000 mennesker samlet i eller rundt Superdome. Der hadde deler av taket blåst av, strømmen hadde gått. De sanitære forholdene var elendige, og airconditionanlegget hadde kunket ut. Og da må vi huske på at det var mange og 30 grader og en enorm luftfuktighet. Og der satt folk. Slik så New Orleans ut. Denne artiklen i Dagbladet, den er fra den perioden hvor hjelpearbeidet begynner å komme i gang. Det tok 4-5 dager før det kom i gang. 1. september, 2. september kom det i gang. Og artiklen beskriver situasjonen i det hjelpearbeidet begynner. Jeg skal se nærmere på bildene i artiklen og bildetekstene. Selve artiklen sier ikke så mye mer enn det som står i bildetekstene. Så la meg begynne med bildeteksten på venstre side av artiklen. Bildet viser en kvinne som blir båret bort av 4 menn. I bildeteksten står det plyndring og lidelse. New Orleans preges av kriminelle gjenger og offre som lider. Her bæres en kvinne vekk etter å ha besvimt i det enorme tilfluktsstedet Superdome. Evakueringen av Superdome ble i går avbrutt etter at det ble avført skudd mot et militærhelikopter. Denne veldig korte teksten oppsummerer veldig mye av det som ble formidlet fra New Orleans til internasjonal presse. Det vil si håpløsheten og ikke minst volden som beskrives i den siste setningen. Det handlet veldig mye om vold, om kaos, om folk som plyndret, om skyting og snikskyttere. Det ble fortalt om væpnede gjenger som hadde kontroll i byen, og fra mørket inni Superdome så kom det rystende beretninger om drap og voldtekt, og til og med fortellinger om voldtekter av barn. Disse fortellingene sirkulerte først lokalt, blant de katastroferammene. De nådde de lokale myndighetene, og både ordførerne i byen og politimesteren i byen fortalte denne type fortellinger til den internasjonale pressen. Og dermed så spredde de seg ut i verden til blant annet Dagbladet. Men da vannet trakk seg tilbake, så viste det seg at disse fortellingene var ganske overdrevet. Det ble helt sikkert løsnet noen skudd, men generelt sett så var det mindre kriminalitet enn vanlig.
Det var ingen som ble drept i Superdal. Det ble heller aldri anmeldt eller på noen annen måte rapportert inn noen voldtekter fra Superdal. Disse fortellingene er rykter, eller det som vi kan kalle moderne vandresagn. Det vil si fortellinger som blir fortalt i flere ledd mellom mennesker. Det kan vi også se i Dagbladets gjengivelse av denne skyteepisoden. Her er ingen aktører nevnt. Vi får hverken vite hvem som skyter, hvor det ble skutt, eller hvorfor helikopteret ble beskutt. Dette er sånne type detaljer som fort kan forsvinne i ryktespredning når ryktespredningen skjes veldig fort. I tillegg så er det her en hendelse som det er veldig vanskelig å verifisere og veldig vanskelig å falsifisere. Troverdigheten i dette her avhenger av at det virker sannsynlig for publikum. Det er også noe som kjennetegner rykter og sagn. Rykter og sagn, de oppstår der det er et nesten akutt informasjonsbehov. Som for eksempel i en kaotisk katastrofesituasjon. Katastrofer skaper dessuten frykt. Og frykt er en fortellingsgenererende tilstand. Frykten for det ukjente og frykten for det ukontrollerte eller ukontrollerbare skaper rykter og fortellinger som beveger seg i et grenseland mellom fantasi og virkelighet. Og det er få hendelser som skaper flere fortellinger enn når storbyen kollapser. Eller som min gode amerikanske kollega Carl Lindahl har så fint har sagt det, «The death of a city is the ultimate urban legend». I det oversvømte New Orleans så var det en masse vandresang om vold, plyndring og skyting. Og ryktene om skyting på helikopteret var blant de aller, aller vanligste. Vi kan se at sagn og rykter er fortettet narrative uttrykk for kulturelle forestillinger. Og fortellingene om vold og plyndring bygger på ganske etablerte forestillinger om katastrofer. Denne type fortellinger blir fortalt i den ene katastrofefilmen etter den andre, men de er gamle. De kan i hvert fall spores tilbake til jordskjelvet i Lisboa i 1755. Den gang fortalte aviser og skildringstrykk over hele Europa om plyndring og vold i ruinene etter storbyen. Det gjorde også Voltaire i romanen Candide fra 1759. Når den unge Candide ankommer Lisboa rett etter jordskjelvet, så løper en sjømann han reiser sammen med rett inn i ruinene på jakt etter sølv og gull. Voltaire skriver, «Den griske sjømannen bykste inn i ruinhaugen. Det var en som ikke var redd for å håne døden når det var penger å finne. Han fant noe sølv også, gramset det til seg, drakk seg full og sov ut rusen, og hektet opp med den første jenta av den godvillige legionen, som han traff mellom ruiner fulle av døde og døende.» Altså ikke særlig sympatisk det der. Det er ikke noe tvil om at det oppstår plyndring, og det kan oppstå vold i situasjoner med mye sosial uro og med opptøyer. Men sosial uro blir veldig ofte forvekslet med katastrofesituasjoner, og forskning på katastrofer og katastrofesituasjoner har vist at plyndring og voldelig lovløshet ikke er, først og fremst er det som kjennetegner den type situasjoner. Men forestillingen om katastrofesituasjoner er preget av vold. Den er preget av kaos og fortellinger om vold. Det kommer til uttrykk i rykter og sagn, det kommer også til uttrykk i metaforer og det språket vi bruker for å beskrive denne type situasjoner. Akkurat som i koronakrisen nå i vår, så står krigsmetaforene veldig
løst når katastrofer skal beskrives. Da New Orleans ble lagt under vann, så dukka krigszone-metaforen opp så å si med en gang. Også i norsk presse. Og byen ble stadig sammenlignet med et krigsherja Bagdad. Fortellinger og metaforer av den typen her er ikke bare uttrykk for kulturelle forestillinger, det er også med på å forme virkeligheten, kan vi si. Og sånn var det også i New Orleans. Beredskapsforskeren Kathleen Tierney, hun har brukt hendelsene i New Orleans for å argumentere for at metaforer, språk og fortellinger får betydning også for katastrofehåndteringen. Hjelpearbeidet som etter hvert kom i gang var nemlig ganske militarisert. På det meste ble det satt inn 69 000 soldater fra Nasjonalgarden i New Orleans, og det er en by omtrent på størrelse med Oslo. Mange av dem hadde fronterfaringer fra Afghanistan eller fra Irak. Men ikke nok med det. Da soldatene kom, så gikk guvernøren i Louisiana, Kathleen Blanco, ut med en advarsel. Hun sa, «These troops know how to shoot and kill, and they are more than willing to do so, and I expect they will.» Dermed så var ikke krigen og krigszonen bare metafor lenger. Metaforen ble på sett og vis til virkelighet. Og downtown New Orleans var til forveksling lik en krigszone. Og da er vi tilbake igjen hos Dagbladet. Bildet på høyre side av denne artiklen her viser denne forvandlingen til en krigszone. Det er et bilde av tungt bevepnet politi, riktig nok ikke militære, som kjører forbi de hjelpetrengende. Det er tatt av nyhetsbyrå AP og gikk verden rundt. Paris Match publiserte det som et eksempel på hvordan amerikanske myndigheter behandlet befolkningen i New Orleans på samme måte som de behandlet befolkningen i Bagdad og i Afghanistan. Altså sterkt kritisk. Og sånn var det ikke helt i Dagbladet. I billedteksten til dette bildet så skriver avisa «Enorm oppgave. En panstret bil med vepnede politifolk ruller inn i New Orleans gater. Vepnede gjenger kontrollerer nå store deler av sentrum, og myndighetene mangler ressurser.» Her ble altså bevepningen begrunnet i alle disse ryktene om vold, plyndring og skyting. Og på sett og vis så er avisa med på å gjenfortelle disse ryktene, og dermed også å støtte opp om den militariserte hjelpeaksjonen. Mens billedtekstene handler om plyndring og lidelse og politiets enorme oppgaver, har artiklen som sådan titlen «Hjelpeløst, lovløst og hjelpeløst». Befolkningen i byen blir altså enten beskrevet som hjelpeløse, det vil si som passive offre, eller som aktivt handlende, men da på den gale måten som lovløse. Og nærmest som i en actionfilm så viser Dagbladet at det måtte handlekraftige helter til for å gjenopprette orden. Dette er en veldig vanlig måte å framstille katastrofesituasjoner på. Og på sett og vis så har den en kolonial klangbunn. Når katastrofer rammer byer og steder i den tredje verden, er det veldig vanlig at den vestlige pressen framstiller de katastroferammet, enten som passive offre eller som kyniske opportunister. Mens de vestlige hjelpearbeiderne får tildelt rollene som helter. Når den samme framstillingsformen eller samme framstillingsskjema blir brukt i en skildring av en amerikansk by, så kan det ha sammenheng med at de katastroferammet i all hovedsak var fattige afroamerikanere. Både håndteringen av denne katastrofen og pressedekningen av den blottstilte på mange måter
ganske dype rasistiske holdninger. Og det gjaldt ikke bare den amerikanske dekningen av katastrofen. Forestillingen om afroamerikanere som hjelpeløse eller farlige andre ble også spilt ut for åpen scene i norsk presse, og ikke bare i Dagbladet. Men altså, til tross for at forestillingen om kaos, plyndring, vold ser ut til å dominere katastrofefantasiene våre, så er det altså ikke først og fremst det som preger mennesker som står midt oppe i situasjonen. Når de normale samfunnsstrukturene går i oppløsning, trer det ofte andre former for fellesskap fram utenfor samfunnsinstitusjonene. De oppstår spontant, de er uformelle, ofte uselviske og preget av omsorg og tillit til andre. I kulturforskningen så kalles de ofte communitas. Og det er flere, blant annet antropologen Edith Turner, som har påpekt at nettopp dette skjedde under Katrina. Folk hjalp hverandre, og de klarte seg i dagevis uten myndighetenes hjelp. De var slett ikke hjelpeløse. De var i høy grad handlende aktører, ikke som kyniske egoister, men som sosiale vesener. Katastrofer, sier Edith Turner, er ikke nødvendigvis et uttrykk for sivilisatorisk eller moralsk kollaps. Katastrofer kan også få fram det gode i mennesker. Samtidig så får altså katastrofer også fram mørke fantasier. Katastrofefantasiene er uttrykk for forsterka fordommer og frykt. Frykt for hva som kommer til syne når samfunnsstrukturene går i oppløsning. Frykt for andre mennesker. Fordommer overfor andre etniske grupper, andre hudfarger og fattigfolk. Sånne katastrofefantasier kan føre til at bevæpnede soldater blir satt inn for å drive hjelpearbeid. Og fra katastrofehistorien så er det også veldig mange eksempler på at frykt, fordommer, rykter og sagn også har gjort at folk har blitt banket opp, og folk har blitt drept av politi, av militære eller provisoriske borgervernsgrupper. Mitt poeng her er at de sagnene fra Katrina som sirkulerte i pressen internasjonalt, også i norsk presse, synliggjør noen grunnleggende forestillinger om katastrofer og urbant kaos. Og når den type fortellinger forflytter seg fra en amerikansk kontekst og inn i en norsk sammenheng, så viser det også at det speiler nokså utbredte forestillinger om hva slags menneskelige egenskaper som kommer til uttrykk når samfunnet kollapser. Så hva har dette her med miljøhumaniora å gjøre? Ganske mye vil jeg da hevde. Begrepet naturkatastrofe, som Katrina ofte er blitt betegnet som, er på mange måter foreldet. Det er vanlig å skille i katastrofeforskning mellom naturens farer og katastrofene. Det vil si at naturkreftene skaper ikke katastrofene alene. Det er vel så avgjørende hvor sårbart et samfunn er. Og sårbarhet blir veldig ofte betraktet som det motsatte av fremskrittet. Jo mer moderne, jo rikere et samfunn er, jo mer blir det forventet at det skal kunne stå imot naturkreftene. Det er en utbredt og til og med en ganske gammel idé om at vi i den vestlige, rike verden er det minst sårbare overfor naturkatastrofer. Samtidig så er det slik at den økonomiske og teknologiske utviklingen gjør oss stadig mer sårbare overfor veldig sammensatte og uoversiktlige farer, som ikke bare er naturlige, men som er sammenfiltringer av natur, teknologi, økonomi og samfunn.
Og veldig mange av disse har med miljøproblemer å gjøre. Og Katrina er et veldig, veldig godt eksempel. Katrina var en kompleks katastrofe som like mye hadde å gjøre med industriutvikling, økonomi, samfunnsspørsmål og feilslått samfunnsplanlegging, som den hadde å gjøre med naturkrefter. Gjennom årenes løp så har en masse inngrep og byggeaktivitet i sumpområdene i Louisiana gjort at vannstanden i området har steget. Det var med på å forsterke effekten av både springfloen og vinden som kom med Katrina. Vinden fikk sterkere tak, og deler av sumpområdene ble bare så å si skylt på havet. Samtidig skadet også vinden og vannstanden, industrianlegg og de mange oljeraffineriene i området. Og det lakk ut enorme mengder olje. Og den væska som fylte New Orleans, den på sett og vis kan det ikke kalles vann, det var mer en gugge av kloakk, olje, tungmetaller og kjemikalier. Byen ble ubeboelig i mange uker. Grunnvannet ble forurenset, og alt dette fikk også veldig store problemer, store konsekvenser for dyrelivet i området. Denne type kjedede katastrofer er stadig vanligere. Tsunamien og kjernekraftulykken i Japan i 2011 er et annet ganske klassisk eksempel. Det begynte med et jordskjelv som forårsaket en flodbølge, som førte til at det kom vann inn i kjernekraftverket i Fukushima, og dermed en kjernekraftulykke som i sin tur fikk store miljøkonsekvenser, økonomiske konsekvenser og sosiale konsekvenser. Denne formen for sammenfiltret og komplekse katastrofer er og bør være et anliggende for miljøforskere, også oss som jobber med miljøspørsmål fra et humanistisk perspektiv. Og ser vi inn i fremtiden, så blir det neppe færre katastrofer. Vi er omgitt av aldrende atomreaktorer, vi lever i en verden med et enormt overforbruk av ressurser, med en akutt biodiversitetskrise og med en klimakrise. Og Katrina er nettopp i mange sammenhenger blitt framholdt som et eksempel på hva vi har i vente i en klimaendret framtid. Sterke orkaner som Katrina blir mer og mer vanlige. Og kombinert med et stigende havnivå, så kan det se dårlig ut for kystbyer som ligger lavt eller til og med under havnivå rundt omkring i verden. Og selv med en moderat temperaturstigning som 1,5-gradersmålet fra Parisavtalen, så vil havene fortsette å stige. Det blir mer ekstremvær, mer orkaner, mer tyfoner, storflommer, tørke, ekstremvarme og dermed også store branner. Og det blir trolig også nye sykdomsmønstre. Sånn sett så er framtidsplanlegging, miljøspørsmål, krise- og katastrofehåndtering viklet inn i hverandre. Jeg mener at humanister og kulturfaglig kunnskap bør kunne bidra til samfunnsplanleggingen og beredskapsarbeidet for en usikker klimaendret framtid. I hvert fall på tre måter, har jeg tenkt. For det første har IPCC, politikere og miljøvernere gang på gang snakket om at vi nærmer oss en klimakollaps. Denne kan modelleres med temperaturer og havnivåer, men hva som skjer på samfunnsnivå etter denne kollapsen, det er overlatt til forestillingsverden. Og denne forestillingsverden får næring fra rotfestet apokalyptiske forestillinger,
den får næring fra populærkulturens postapokalypser, og den får næring fra medienes framstillinger av naturkatastrofer, som for eksempel Katrina. Kulturforskningen kan bidra med kunnskap om hvordan apokalyptiske forestillinger og katastrofeforestillinger virker sammen og virker inn på fremtidsforestillingene våre. For det andre er kulturforskningen viktig for å kunne forstå hvordan kulturelle katastrofeforestillinger kan virke inn på selve katastrofehåndteringen når katastrofen først er ute. Og for det tredje er kulturfaglig kunnskap om katastrofer også nyttig for å forstå hvordan folk faktisk oppfører seg i en katastrofesituasjon. Takk for oppmerksomheten. Jeg heter Thomas Hylland Eriksen, og jeg er sosialantropolog ved Universitetet i Oslo. Jeg skal snakke rundt begrepet og fenomenet homo duplex, som er et begrep som knyttes til sosiologen Emil Durkheim, han døde under Første verdenskrig, og som dreier seg om menneskets dobbelthet, mellom det gode og det onde, ikke sant? Mellom engelen og demonen, og så videre. Det at vi bærer i oss et potensial til å gå i forskjellige retninger, og jeg skal undersøke ved å trekke veksle på noen kilder som jeg har funnet her på Nasjonalbiblioteket, hvordan denne dobbeltheten kommer til uttrykk i situasjoner som er akutte, som er dramatiske, og som kanskje er katastrofale eller til og med postapokalyptiske. Men da jeg skulle sirkle meg inn mot tema for dette foredraget, så måtte jeg jo liksom base litt i databasen først, da, og virre litt omkring i den enorme digitale samlingen som finnes her av tekst, og først og fremst tekst, men også bilder. Og man kan jo ikke virre helt formålsløst, så jeg begynte min virring med å gjøre et søk på ordet sammenbrudd, siden det er i titlen på denne foredragsserien. Og da kom det opp noen bøker da, og litt forskjellige tekster og sånt, som hadde sammenbrudd i titlen. Altså, den mest kjente i Norge er en bok av Ebba Haslund, som heter Bare et lite sammenbrudd, men jeg tror mange i min generasjon og de som er eldre enn meg husker fra midten av 70-tallet. Men så snublet jeg da over en bok med titlen Notater om virkeligheten, essays om kapitalismens og kommunismens sammenbrudd og letingen etter et menneskeverdig samfunn. Jeg vet ikke om det er noen av dere som husker hvem som skrev den. Det var Kai Skagen i 1980, den unge Kai Skagen. Og så var det boken Fra sammenbrudd til gjennombrudd, og det viser at ved nærmere undersøkelse så viser at det var en bok som egentlig handler om hvordan man bør bli kristen. Og hvis man allerede er kristen, hvordan man skal bli en bedre kristen. Men dobbeltheten, altså som det der, spillet mellom sammenbrudd og gjennombrudd, det er det mange som har lekt med. Så det går ikke an å bruke lenger. Det er oppbrukt for lengst. Så kom det da den vestlige maoismens sammenbrudd og krisa i AKP ML. Den boken husker jeg veldig godt fra studietiden av Trond Øgrim 1982. En bok jeg ikke leste, og jeg heller ikke tenkte å gjøre det, Det sosialdemokratiske gjennombrudd, utgitt av partiet Høyre 1991. Litt skadefro etter 10 år med høyrebølge. Men så kom da en bok som er nærmere tema for denne foredragsserien, nemlig Over grensen mot globalt sammenbrudd av Donna Meadows og andre fra 1992. Og det var da til dels den samme forfattergruppen som skrev denne boken, Roma-klubben 1972, Limits to Growth, grenser for vekst, som gjorde miljøsaken stuevennlig, og som brakte miljøsaken på mange måter ut av de liksom lurvete, langhårede, hippieaktige aktivistgruppene og inn i politisk mainstream, ikke minst FN-systemet, tidlig på 1970-tallet. Grenser for vekst, Limits to Growth. Og det er innrammingen for dette foredraget. Jeg tror på mange måter det er innrammingen for hele denne foredragsserien, og for veldig mye av den tiden vi lever i, ikke sant? Som Siv Frøydesberg sa i innledningen sin til dette møtet. Antropocen, altså menneskets tidsalder, den tidsalder da menneskets økologiske fotavtrykk er merkbart overalt, også der intet menneske har satt sin fot, for eksempel på Antarktis. Så det er jo den overordnede innrammingen her, er jo klima- og miljøkrisen. Og jeg foretrekker faktisk å snakke om miljø i stedet for klima, av grunner som jeg ikke rekker å komme inn på her. Vi kan ta det i diskusjonen, eller dere kan sende meg en mail.
miljø mer konkret, og klima ofte diffust og abstrakt og merkelig. Men altså over grensen mot globalt sammenbrudd. Dagens sammenbrudd, hvis vi kan snakke om et sammenbrudd, ikke et sammenbrudd som resultat av klimakrisen, for klimakrisen jo langsom og snikende, men et sammenbrudd som resultat av denne plutselige, akutte katastrofen, som mange vil kalle det, som skyllet inn over verden i mars 2020. Altså pandemien, som gjorde at den overopphetet verden plutselig ble nedkjølt, og hvor vi fikk veldig mye langsom tid slengt etter oss, og muligheter til å tenke, og faktisk et krav, et behov for å tenke litt utenfor boksen om hvordan ting bør bli etter denne krisen. Fordi det ikke, sannsynligvis ikke vil være noen tilbakevending til business as usual, selv om våre politiske og økonomiske eliter later som om det kommer til å skje. Og spørsmålet jeg skal stille handler ikke egentlig om de økonomiske og politiske og økologiske implikasjonene av pandemien, selv om det altså er et underliggende tema, men spørsmål knyttet nettopp til begrepet homo duplex. Altså, når vi blir brakt ut av balanse, når en alvorlig, dramatisk situasjon inntreffer, noe som er større enn en krise, Det kommer en fotnot om et lite øyeblikk om krise. Blir vi da bedre mennesker, eller blir vi dårligere mennesker? Får vi høyere eller lavere tillit? Dette er det en livlig debatt om i alle verdens land. For husk at av de 7,5 milliarder mennesker i verden er det nesten ingen som er totalt uberørt av pandemien. Og i alle land diskuterer man og klør seg i hodet over spørsmål om vi blir bedre eller dårligere mennesker. Kynikerne vil si at mennesket viser sin sanne natur, og sivilisasjonen er bare et lite tynt lag av lakk, a coat of varnish, som det heter i forfatteren og vitenskapsmannen C.P. Snows siste roman fra 1979. A coat of varnish, det er bare et tynt lag med lakk, og under der så vil vår rovdyr natur og vår griskhet og vår brutalitet boble frem så fort man skraper av det laget med lakk, for eksempel i en kritisk situasjon. Mens andre vil hevde det motsatte, at i en kritisk situasjon, i en alvorlig omveltningssituasjon, hvor noe står på spill, hvor vi opplever vår sårbarhet, hvor vi merker at vi er avhengig av andre mennesker, og hvor det er knapphet på medmenneskelighet, solidaritet og så videre, så vil det styrke våre sosiale instinkter og våre sosiale egenskaper. Som Kyrre Kvernok var inne på i forrige foredrag, da han snakket om reaksjoner på Katrina, orkanen i New Orleans. Altså hvor deler av pressen fremsatte da et menneskesyn som tok for gitt at folk blir mer brutale, de plyndrer og robber og voldtar når det ikke lenger er lov og orden, mens antropologer og andre som var der på bakken viste at jo da, det skjer, men det skjer ikke så ofte. Noe som er veldig mye mer typisk er at folk tar seg bedre av hverandre i en kritisk situasjon. Så blir vi bedre eller blir vi dårligere av en krise? Her kommer fotnoten. Jeg kunne ha søkt på ordet krise i Nasjonalbibliotekets database, men det gjorde jeg heldigvis ikke, for da ville det ha kommet opp ganske mange hundre eller tusen treff. Det ville vært enormt mange funn, og veldig mange av det ville handlet om økonomiske kriser, og hvis jeg ikke tar mye feil, ville mye av litteraturen være fra 1970-tallet og dreie seg om kapitalismens kriser. Men jeg gjorde ikke det. Men la oss ta et lite skritt tilbake. Her kommer en fotnote til fotnoten. Krisens etymologi. Altså, krise er jo opprinnelig et begrep fra det gamle Hellas, altså fra oldgresk. Og det er knyttet til medisin. Altså, en krise var en tilstand når man var syk, hvor man hadde feber, og feberen var svært høy. Og da var det to mulige utganger av krisen. Man døde, eller man ble frisk. Med andre ord, en krise kommer man seg ut av, enten på den ene eller den andre måten. Et sammenbrudd, eller en kollaps, som i titlen til boken redigert av Peter Bjerregaard og Kyrre Kvernok, er mer fundamentalt. Sammenbrudd er mer kollaps enn krise. Krise kan være forbigående. Og jeg mener, toget går av skinnene, ikke sant? Og det ligger et eller annet sted i en grøft, men man klarer å få løftet opp av skinnene igjen. Og satt lokomotivet i gang, og så er vi der hvor vi var før krisen. Et sammenbrudd eller en kollaps er veldig mye mer fundamentalt.
Da blir samfunnet et annet etterpå. Og som sagt, elitene sier at det ikke kommer til å skje denne gangen, men hva vet de? De driver med ønsketenkning. Og det store paradokset her er altså, eller den store konflikten her handler altså om miljøkatastrofer og om den gryende erkjennelsen av at vi er i ferd med å sage over den grenen vi selv sitter på. At årsaken til at vi har det så bra her oppe hos oss, og veldig mange andre steder i verden, er nøyaktig det samme som årsaken til at dette ikke kan fortsette. Nemlig en overutnyttelse av naturressurser og en kortsiktig grådighet og en betoning av vekst, økonomisk vekst, som en betingelse for det gode liv. Og det kan ikke fortsette, av grunner som jeg tror mange kjenner. Her i Nasjonalbiblioteket og også i databasen finner vi bøker. Noen av dem er ikke i databasen enda, men de har noe å gjøre med at de er veldig nye. Men de er her. Finner vi bøker av utmerkede norske forfattere som Arne Johan Vetlesen, Dag Hessen, Per Espen Stoknes og mange andre som påpeker denne motsetningen og som påpeker på vitenskapelig grunnlag at veksten faktisk ikke kan fortsette fordi den vil ende i katastrofe. Måten klimakrisen henger sammen med pandemien på, det er flere måter å snakke om dette, om disse sammenhengene. Altså en måte å snakke om det på er å si at begge handler om globalisering, begge er resultater av globalisering. Og det er det jo. En viktig forskjell er jo at den ene kommer langsomt og den andre kommer fort, men en annen sammenheng er jo den som mange har sett i disse månedene, at vel, nå har våre politikere og ledere i 30 år snakket om at de må gjøre noe med klima og miljø. Ja, vi skal gjøre noe med klima og miljø, sier de. Og så gjør de ingenting. For de tror at når de har snakket om det, så har de liksom gjort noe. Og da, tenker, og da, vil, da skal velgerne tenke seg at ja, dette var beroligende, politikerne er på ballen, fordi de snakker jo masse om klima og miljø. Men så ser man på tallene, og så ser man at vel, altså, kulleksporten ble jo liksom doblet de første 10 årene av vårt århundre. Og selv om det er flere vindmøller og solcellepaneler, så bruker vi også mye mer fossilt brennstoff enn vi gjorde tidligere. Og det er riktig det at flyene bruker mindre drivstoff nå enn de gjorde for en generasjon siden, men det er fryktelig mange flere av dem. Men altså, flytrafikken i verden ble mer enn doblet mellom 2004 og 2019. Antall flybilletter som ble solgt i 2004 var ca. 2 milliarder. I 2019 var det 4,5 milliarder. På 15 år. Og så ser vi på tallene nå, fra mars 2020. Det er nesten ingen flybilletter som blir solgt. Og der ligger det et eller annet som er kilent og spennende og interessant, ikke minst for oss som forsker på den type ting. Hjulene stoppet opp. De begynte i alle fall å gå veldig mye langsommere rundt på en del områder. Og politikerne som hadde snakket om klima og miljø i 30 år uten å gjøre noe, de har egentlig ikke trengt å gjøre noe som helst, fordi økonomien senker tempo så raskt og så dramatisk at man nå kan faktisk begynne å se fremover mot en verden som er basert på en større økologisk ansvarlighet. Som et indirekte resultat av denne krisen, som selvfølgelig er, ikke bare en krise, ikke sant? Denne pandemien, den er mer enn en krise, kanskje den er et sammenbrudd, som er vanskelig, men på lengre sikt kan det hende at det kan komme noe annet ut av det. Ok, så la oss derfor se for oss en verden som et premiss. En verden som er fundamentalt endret. Og dette er jeg er ikke humanist. Altså, jeg er selvfølgelig humanist, men jeg er ikke humanist av profesjon. Jeg er samfunnsviter, men jeg skal nå likevel ha på meg en litt annen hatt i dag og være miljøhumanist, og derfor se og ta for meg ikke samfunnsvitenskapelig litteratur, men andre typer tekster som jeg har funnet her i Nasjonalbiblioteket, og som finnes her, og som tematiserer disse spørsmålene. Hva skjer etter krisen? Blir vi bedre mennesker? Blir vi dårligere mennesker? Og på hvilken måte kan vi forestille oss en verden etter et økologisk sammenbrudd? Så la oss forestille oss en verden som er fundamentalt endret. Der toget har gått av skinnene, ingen klarer å løfte vognene på plass igjen. Vi har en del postapokalyptisk litteratur som er nok så pessimistisk, og ikke minst på postapokalyptiske filmer fra Hollywood, som altså, liksom Mad Max-typen filmer. Sant? Men vi har også mye litteratur som spiller på dobbeltheten i menneskets natur, mellom det sosiale og omsorgsfulle på den ene side, og det kortsiktige, egoistiske, grådige og brutale på den andre siden. Altså The Road er en åpenbar kandidat til en slik film. Altså hvor det er brutalitet på alle kanter, det er kannibalisme, folk griller spedbarn over åpen flamme, men hvor hovedpersonen
er drevet av kjærlighet til sin sønn, og ikke noe annet. Betingelsesløs kjærlighet til sin sønn. Så det jo en gripende film av den grunn, ikke minst fordi vi her ser dobbeltheten. Og vi innser at vi har et valg. Og allerede nå, under pandemien, ser vi ganske ulike reaksjoner. Vi ser menneskets natur i fri utfoldelse i alle sine fasetter. Fra matkøen i India, ikke sant? Hvor folk som da ikke har noe å spise lenger, noe de hadde, bare for å innfri et par måneder siden, står i kø og oppdager at det ikke er mer mat igjen når de kommer frem. Vi ser det i land som USA, altså som USA er et svært land hvor det skjer mye forskjellig, men i noen deler av USA, og blant noen amerikanere, har en umiddelbar reaksjon på pandemien vært at man må kjøpe seg noe mer våpen og ammunisjon, fordi andre mennesker er farlige. Altså en type holdning preget ikke så veldig mye av tillit, kan man si, men av mistenksomhet overfor omverdenen. Men vi ser selvfølgelig også det motsatte også i USA. Og i Sydeuropa ser vi nå fremveksten av, eller styrkingen av, tendenser som allerede har vært til stede en stund, nemlig kooperativer. Altså en type økonomi som ikke er styrt av en drøm om at allerede meningsløst rike mennesker skal bli enda rikere, og hvor det er hovedmålet med økonomien, sånn som liksom, hovedtrenden er i verdenskapitalismen, men tvert imot at målet med økonomi er å tilfredsstille menneskelige behov. Og ikke bare materielle behov, men også behov for tilhørighet, for å få bruke seg selv, for å være nyttig, ikke sant? For å få andres anerkjennelse, hele dette spektret av behov vi har i økonomien. Så vi ser alt dette allerede i pandemien. Menneskets komplekse natur i fri utfoldelse. Så la meg så få lov til å gå raskt videre, fordi jeg har lyst til å bruke resten av tiden min nå på å snakke om en type litteratur. Kommer jeg kanskje, hvis jeg får tid, inn på en litt annen type litteratur, men vi får se om jeg rekker det. Det er mye på hjertet, og det er knapt om tid, sånn er det jo alltid i våre dager. Ikke minst i digital kommunikasjon. Men i skjønnlitteraturen, og den litteraturen som da kalles fabelprosa, som Siv også sa innledningsvis. Tor Åge Bringsværd, som er en av de fremste norske, kanskje den fremste norske representanten for fabelprosa, han likte ikke så godt å snakke om science fiction, om det han drev med. Han kalte det fabelprosa, fordi det handler om å fabulere, og det handler om å bruke fantasien, og om å kunne forestille seg andre verdener. Og Bringsværd sa også en gang at den typen litteratur, fabelprosaen, er den eneste virkelig samfunnskritiske litteraturen. Fordi den forteller deg at ting kunne vært helt annerledes, og den frigjør fantasien. Ikke bare forestillingsevnen om rare, merkelige, morsomme ting, men også din politiske og moralske fantasi. Og veldig mye av denne fabelprosaen, den er preget av motstridende verdier, så at den handler om disse konfliktene. Jeg vil si at hele forfatterskapet til en av de forfatterne jeg setter veldig høyt, nemlig Ursula Le Guin, som forlot oss i fjor. Hun var da en godt voksen dame, et stort forfatterskap. Hun har for øvrig også antropologisk bakgrunn, datter av en berømt amerikansk antropolog, Alfred Kroeber, og en nesten like berømt amerikansk historiker som skrev bøker om amerikansk urfolk, noe man merker i noen av bøkene hennes. Hele hennes forfatterskap handler om denne dobbeltheten i menneskeheten, altså kampen mellom disse ulike verdiene. Men den virkelig gode fabelprosaen som tar for seg ikke så mye det ytre rom, men det indre rom, som egentlig dypest sett handler om mennesker, om hva det vil si å være menneske. Plasserer bare mennesker i en ny kontekst, og så ser vi hva som skjer. Hva kommer disse folkene til å gjøre nå, når det ikke lenger er kullgruver, når det ikke lenger er elektrisk lys, ikke sant? Hva gjør de nå, og hva forteller de oss om oss selv? Det er det som gjør den interessant. Og den virkelig gode fabelprosaen, det er den som tar disse motstridende verdiene helt inn i den enkelte personen. Altså, det er noe vi begge bærer i oss. Unnskyld, det er noe vi alle bærer i oss. Ikke begge, vi er mer enn to. Vi er faktisk 7,5 milliarder. Og et av de bedre uttrykkene for denne fabelprosaen som jeg kan komme på i farten, det er en gammel Donald-historie. Altså, Donald finnes jo også her på Nasjonalbiblioteket. Det er jo en del av vår felles kulturarv, da, selv om det blir tegnet i USA, de beste historiene. Og det er historien om gullhjelmen.
Ok, Gullhjelmen en historie der, jeg skal ikke gjengi hele nå, men der den som har Gullhjelmen har rett til å herske over Nord-Amerika og kan gjøre som de vil. Og det flere fæle folk som har denne Gullhjelmen en kort periode, men man klarer å vriste den fra dem da. Og et kort øyeblikk har Donald Gullhjelmen. Og han har da hele tiden vært en av dem som har vært motstander av denne uinnskrenkende makten og mente at det var farlig. Men når han selv får Gullhjelm på hodet, så får han dette merkelige blikket, ikke sant, i øynene, og begynner å snakke om hvordan han skal skattlegge pusting. Folk skal få lov å beholde alle eiendommene sine og sånt, og ikke noe problem, skal ikke konfiskere noe, men når de puster, altså 5 øre for utpust, 10 øre for innpust, 20 øre for et dypt sukk, og så videre. Og heldigvis så klarer jo da nevøene å få hjelmen fra, og de kaster den på havet, altså, for de skjønner at ingen bør ha denne Gullhjelmen. Og da det var presidentvalget i USA i 2016, så minnet jeg da mine venner om hvordan det gikk forrige gang en som er Donald hadde makt i Nord-Amerika. Ikke særlig bra, og det vet vi jo nå etter snart 4 år at det gikk ikke særlig bra denne gangen heller. Så med andre ord, moralen er ikke velg en som heter Donald til hersker i Nord-Amerika. Men også det som gjør Gullhjelmen spennende, og som gjør den, jeg mener, det er helt alvorlig til god litteratur, det er at den viser nettopp hvordan disse instinktene kjemper mot hverandre i hver av oss. Altså, vi er faktisk homo duplex, eller kanskje triplex for den del. Vi er komplekse. Vi er ikke enten gode eller onde. Det er omstendigheter og de valgene vi gjør som styrer det. Ok, la meg gå raskt videre. Jeg rekker ikke å snakke om alle jeg har tenkt. Jeg hadde egentlig tenkt å snakke litt om Kurt Vonnegut, som en annen yndlingsforfatter. Ligner litt på Bringsværd på noen måter, men det rekker jeg ikke. Men jeg rekker å si en bisetning om ham mens jeg blar om, og det er at i hans roman Galapagos, kanskje hans beste roman, så blir faktisk menneskeheten grunnleggende desimert på grunn av et virus, som begynner på bokmessen i Frankfurt og sprer seg utover derfra. Alle kvinner blir sterile. Men noen få unntak, og det er de som er på vei ut i Galapagos på et mer eller mindre havarert cruiseskip. Driver på havet og strander, og hvor menneskets evolusjon tar en helt ny retning som resultat. Vi blir ikke lenger i stand til å skrive Beethovens 9. symfoni eller å lage atombomber, men vi er akkurat smarte nok til å leve som noen promper. Og så er spørsmålet, er dette en evolusjon i en riktig retning, eller har vi da mistet noe som var umistelig? Men jeg har lyst til å si et par ord om en annen bok som har betydd mye for meg, før jeg sier noe om en tredje bok som har betydd mye for meg. Jeg skal ikke si mye om hver bok, men litt fordi de tematiserer gjennom å fabulere om mulige verdener, denne dobbeltheten eller kompleksiteten i menneskets natur. Og altså kompleksiteten i menneskets moral og måten vi oppfører oss overfor hverandre og overfor naturen. Og en av de beste bøkene av denne typen som jeg kjenner til, det er en bok av David Mitchell, som på engelsk heter Cloud Atlas, på norsk Skyatlas. Den kom på norsk for en del år siden, og den burde være enda mer lest enn den er. Første del består av en masse halve fortellinger, 5 halve fortellinger. I andre del får du den andre halvparten av de samme fortellingene, og i midten er det en sammenhengende fortelling. Altså, de blir kappet opp på midten, og så kommer den andre halvparten til slutt. Og i første del av boken, altså den første halvdelen, så går det gærent. Folk er slemme mot hverandre, våre helter lider overgrep, de blir svindlet og lurt, og så videre. Og i andre halvdel så får vi den andre siden. Plutselig så faller ting litt på plass. Noen tar seg av deg, noen bryr seg om deg. Det var ikke så ille som du trodde. Du klarer å ordne opp i noen av dine egne problemer. Den midterste historien, som er kjernehistorien her, er en fremtidsfabel fra Hawaii, som heter på engelsk, jeg har dessverre ikke norsk utgang, heter Slusha's Crossing and Everything After. Altså det er en sånn liksom kreolisert fremtidsengelsk de snakker på Hawaii. Og den dreier seg om disse fredelige folkene. Det er, sånn, det er Ursula Le Guin, altså det er nesten pastisj, nesten Ursula Le Guin pastisj. Og det er kanskje bevisst. Han var en smart fyr, David Mitchell, en veldig god forfatter. Men det er også fredelige folk som tar seg av hverandre, hvor det er likestilling mellom kjønnene, og det er ganske viktig, faktisk, i veldig mange av disse sammenhengene, at både det kvinnelige og det mannlige prinsippet kan få blomstre og leve i en slags komplementaritet, en yin-yang-balanse. Men så er det skurkene, da, og det er de som kommer med våpen og rustninger og hester, Kona-folkene.
for dette er jo Hawaii, og de brenner og plyndrer og dreper og voldtar. Og så sitter våre helter da mot slutten litt sånn forslått og forhutlet, og de har klart denne gangen å beseire Kona-bandittene for en gangs skyld. Men de vet at de kommer tilbake, og så sier denne unge, ja, men bestefar, dette kommer jo aldri til å ta slutt, de kommer til å vinne, for de har mye mer våpen enn oss, ikke sant? Vi er jo svake, fordi vi har ikke liksom, disse militære verdiene. Og så svarer bestefar at det kommer nok til å skje, men nettopp derfor er det viktig å holde lyset brennende. Sant? Og det er faktisk, altså det er veldig, det høres banalt ut når jeg sier det på denne måten, men det er ganske gripende, og det er så enkelt, og det er så sant. Det er viktig å holde lyset brennende, ikke minst i en post-apokalyptisk verden. En annen forfatter som allerede har vært nevnt flere ganger i løpet av dette møtet er Tor Åge Bringsværd. Og han har jo noen av de beste one-linerne til Bringsværd er mikronovellene fra 70-tallet. For eksempel den som lyder slik i sin helhet. Faen, nå har jeg senket takhøyden igjen. Må se og kjøpe meg nye knebeskyttere. Så det handler om shifting baselines, ikke sant? At du vender deg til at tak blir lavere og lavere og lavere. Man kjøper meg nye knebeskyttere. Men en som er enda bedre og enda mer relevant for den overordnede tematikken vår, nemlig hva skal vi gjøre, hvordan skal vi leve sammen i en post-koronatid, hvis vi skal forsøke å forene mange hensyn, humanistiske verdier, menneskets rett til utfoldelse, naturens behov, økologiske problemer, økonomisk krise. Hvordan skal vi klare dette? Jo, vi kan bare klare det på en måte, og det er i fellesskap. Så en av hans andre mikronoveller lyder slik. Det var en gang to knappenåler som hadde en ballong sammen. Ved deg, sa den ene, nå stikker jeg hull på din halvdel. Noe vil si, ja, jeg trenger ikke å si noe mer. Dere skjønner hva dette handler om. Eller den. Nå skal jeg ikke ta flere, altså, nå tar jeg den her. Hvis man klipper over trådene til en marionette, kan man ikke vente at den skal bevege seg. Men man kan håpe, for faen. Det er i sin helhet en mikronovelle, som også er strålende, og som også forteller oss noe om å frigjøre seg fra søvngjengeriet, og vi har nå en mulighet til å gjøre det. Sånne ting lærer jeg av å lese litteratur. Men jeg lærer også andre ting, og i en bok til av Bringsværd jeg har lyst til å nevne, får jeg lov, ja, det er bra hvis dere fortsatt ser på, i hvert fall noen av dere. Kerr Schuus, som er en av hans mindre kjente romaner. Den kom liksom mellom Minotaurus, som fikk mye oppmerksomhet, og Gobi-bøkene, som også fikk mye oppmerksomhet. Kerr Schuus er fra 1983, og den er fra en postapokalyptisk verden, hvor grensene mellom mennesker og dyr er delvis visket ut. Et grep som for øvrig også benyttes i flere av hans andre bøker. Blant annet i en annen roman som er av nyere dato, som heter Webb. Men i Kerr Schuus er det kattefolk, og så er det hundefolk, og det er også noen flere skapninger som er en slags hybride skapninger, hvor grensene mellom natur og menneske er blitt visket delvis ut, men også grensene mellom menneske og maskin, og det er jo der hvor grensene mellom menneske og maskin blir visket ut at det er fare på ferde. Faren for at de som er styrt av maskinenes behov for forenklinger, for effektivitet, for vold og brutalitet og dehumanisering får tatt overhånd. Og han er opptatt av, han som forteller historien her, er opptatt av det konkrete, det sanselige, det å være til stede i sitt univers, og ikke betrakte på avstand. Så det er derfor vi skal snakke mer om miljø og mindre om klima. Fordi miljøet er konkret, det er her og nå. Det er den lille steinrøysa der, ikke sant? Det er den lille treklingen der. Det er ikke disse svære tallene som kommer fra IPCC og disse kurvene og så videre. Selv om de er viktige nok, så er ikke de erfaringsveier nok til at de kan gjøre oss innenfor livet med hva som er i ferd med å skje. Det er dette slimet som Kyrre Kvernok snakket om i forrige foredrag, som fløt omkring i New Orleans med kjemikalier, urenset kloakk og diverse utslipp. Det er denne type ting som gjør at vi forstår at noe er gærent, at det er fare på ferde. Så et lite sitat fra Kerr Schuus, som forteller litt om hva slags verden vi nå snakker om. Og dette er da den gode verden, ikke sant? Hvor man har et innforlivet forhold med seg selv og sine omgivelser. Far lærte meg å bruke spyd og bue. Han lærte meg å være spydet og være pilen. Bare slik kan du være sikker på å treffe det du sikter på. Altså, du skal få det inn i kroppen din.
Du skal være en del av kroppen din. Så det en fabel. Kjærshus en fabel. Sannsynligvis Kjærshus, sannsynligvis det en sånn fremtidskorrupert versjon av Akershus. Altså det i hvert fall min gjetning. Det en fabel om mangfold og enfold. Maskiner og mennesker. Og ikke minst om det unike og spesifikke, det som her og nå, versus det som standardisert og forflatende, hvor alt blir likt. Så det en drøm om på mange måter en verden hvor man kan realisere noen ønsker om at noe skal være her og nå. En kamp mot standardisering, ensretting, homogenisering og så videre. Men jeg må hoppe over noe jeg hadde tenkt å si om Svartedauden. Men jeg skal si bittelitt grann om Svartedauden, for det nemlig en bok som jeg hadde veldig glede av da den kom ut. Det var akkurat da AIDS begynte å spre seg, og det derfor jeg måtte lese om Svartedauden. Og nå leser jeg om Svartedauden av andre grunner, fordi vi lurer på hvilke samfunnsmessige og kulturelle forandringer som kommer etter katastrofen. Og dette Yngvar Ustvedts bok fra 1985. Kom en ny utgave tidlig på 2000-tallet, og den faktisk veldig god. Jeg leser den om igjen nå, om Svartedauden, fordi den tvetydig. Det ikke slik at én ting skjer etter en stor katastrofe. Ingen vet nøyaktig hvor mange mennesker som døde, for man førte ikke statistikk i middelalderen, men man anslår et eller annet sted mellom en tredjedel og halvparten av Europas befolkning. Jo, da folk ble rike først, fordi det var så mye ledig jord, og det var så mange hus man bare kunne gå inn i og hente skinker som hang på loft og sånne ting. Men så ble de fattige etterpå, fordi denne jorden måtte jo også dyrkes, så det var for få folk til å dyrke den. Jo da, folk fikk mer rettigheter overfor feudalherrene, fordi de kunne stille krav om høyere lønn, for det var så få til å jobbe på markedet. Men så fikk de mindre makt, fordi feudalherrene hadde soldater, og de slo brutalt ned et hvert forsøk på opprør. Så det ble økt rikdom, og det ble økt fattigdom. Men noe som skjedde, og folk ga seg over til festing og fornøyelser, som det heter en samtidig kilde som Ustvedt siterer. Folk ga seg over til festing og fornøyelser. Men det var også økt brutalitet overfor både mennesker og dyr. Folk ble herdet, de ble forherdet av all lidelsen rundt dem. De ble vant til å se døde, stinkende mennesker. Altså, en som Ustvedt også siterer, nemlig Boccaccio, som jo skrev Decameronen, 100 historier fortalt av 7 kvinner og 3 menn som hadde forskanset seg da i et hus i Fiesole utenfor Firenze for å beskytte seg mot pesten. Boccaccio skrev i en kommentar, han var samtidig øyenvitne til pesten. De gamle tider vil aldri komme igjen. Sed og skikk vil forandres helt. Og så spørsmålet, skjedde dette? Eller var det tilbake til business as usual? Det er ikke noen enkelt svar på det. Det ikke noen enkel historie. Jeg trodde det en gang, at Svartedauden dannet startskuddet for renessansen. Uten Svartedauden, ingen Columbus. Uten Svartedauden, ingen Gutenberg. Uten Svartedauden, ingen Martin Luther, og så videre. Det nok ikke så enkelt. Og det er noe av det som jeg setter pris på med den type bøker, at de forteller deg at ting mer komplisert enn du trodde, og det er alltid mye mer å lære. Ok, så det betyr at til spørsmålet som jeg nå skal stille avslutningsvis, kan vi lære noe av historien? Så har historikere stort sett svart 2 ting. Ja, historien gjentar seg. En sa jo for cirka et par hundre år siden, først som tragedie og deretter som farse, det var Karl Marx. Mens andre vil si at nei, alle historiske begivenheter unike, vi kan ikke lære noe som helst. Jeg tror vi kan lære ganske mye. Jeg tror kriser noe som kan lære oss noe om historien. Altså når vi ser på hvordan folk har håndtert kriser tidligere, for det forteller oss noe om både mennesker og om hvilken betydning det har, hva slags samfunn man lever i. Kriser som forstørrelsesglass. Ikke sant? De blåser opp tendenser vi allerede har sett, og det ser vi allerede nå. De blåser opp tendensene til både egoisme og solidaritet, tendenser til kosmopolitisk tenkning og til nasjonalistisk tilbaketrekning og veldig mye annet. Kanskje til og med tendenser til post-korona-utopisme blir blåst opp av krisene, av den krisen vi står oppe i nå. Så de forsterkere. Vi kan lære noe av historien, men kanskje vi kan lære enda mer av historier. Og det er det jeg har forsøkt å si nå. At noe av det vi kan lære aller mest av, det historier, men altså det må være gode historier med troverdige mennesker som vi kan kjenne igjen, og vi kan tenke når vi leser en fabel av David Mitchell, eller Thor Åge Bringsværd, eller Kurt Vonnegut, eller Özlem Lugin, så kan vi tenke at daggeren, det kunne vært meg.
Og hva vil jeg ha gjort i den situasjonen? Det vi kan lære, og det vi skal lære nå, og det jeg tror man har lært av noen tidligere kriser, i alle fall de som har hatt nok vett til å lære noe som helst, det litt ydmykhet. Vi har ikke full kontroll. Vi en del av noe større. Man kan kalle det et eller annet. Etter Svartedauen kalte man det Gud, av en eller annen merkelig grunn. Jeg ville trodde at de fleste var enige om at Gud var ute til lunsj akkurat den tiden. Men de gjorde noe av det, veldig mange. Men nå kan vi kalle det noe annet. Vi kan kalle det Gaia, vi kan kalle det miljø, vi kan kalle det økologi. Vi kan til og med kalle det planeten. Men vi forstår at vi har ikke kontroll, og vi en del av noe større. Og vi har ikke bare rettigheter, men vi har også plikter. Men det vi kan lære aller mest av, og det var derfor jeg hadde lyst til å ta en sving innom Svartedauen på slutten, og Ustvedts egentlig ganske komplekse analyse av Svartedauen, hvor han sier at det ikke noen enkle svar her, og det skjedde, men det skjedde også. Og vi ser tendenser til dette, men vi ser også tendenser til det motsatte, det at vi har et valg. Nemlig, vi har et valg, og det selvfølgelig har vi politiske valg, med hensyn til hvilken retning vi skal ta, men vi har også moralske valg. Så helt til slutt, en annen gammel kjenning, av oss mange fra de gode historiene, nemlig Harry Potter, blir konfrontert helt mot slutten av bok 3, og også faktisk i film 3. Det noe de har fått med i filmen. Det mye de ikke har fått med i filmene, men det har de fått med i filmen. Blir han konfrontert med det faktum at han bærer noe av den onde Voldemort i seg. Altså han skjønner at han homo duplex. Han vil gjerne være god, men han føler også at han har noe ondt i seg. Fordi da Voldemort drepte foreldrene hans, ikke sant, så fikk jo Harry sitt velkjente sik-sak-lyn-arr i panna, og det skyldtes Voldemorts mislykkede forsøk på å drepe ham også, som spedbarn. Så går han da til den kloke gamle rektor Humlesnur og sier, rektor, jeg lurer på hva jeg skal finne på, altså, fordi jeg vet ikke om jeg god ronen, ikke sant? Og jeg har noe av Voldemort i meg, hvordan skal jeg finne ut om jeg det ene eller det andre? Og det er da Humlesnur sier, det ditt eget valg, Harry, du bestemmer selv. Og det der vi nå, og der har vi noe å lære av disse historiene. Så da sier jeg takk for oppmerksomheten, og skåler i vann. Hei, jeg heter Dolly Jørgensen. Jeg professor i historie ved Universitetet i Stavanger. Jeg en miljøhistoriker og spesialiserer i historie som handler om natur, miljø og spesielt med dyr. Og i dag skal jeg gi en forelesning på sporet av dyr i koronatider. Vi har alle opplevd det mye nyheter om korona i disse dagene. Og en av de ting som jeg merkte var at dyr var ofte med i koronamedia. Så jeg vil gjerne ta det i dag for å sette disse inn i historiske perspektiv med hjelp av Nasjonal bibliotekets samling. Mange av de sykdommene som mennesker får er zoonotiske. Det betyr at de smitter fra dyr til mennesker. Og den koronavirus det samme. Det har vært spørsmålene om det kommer fra flaggmus, eller fra pangolin, eller fra en andre dyr. Men det det samme med Ebola, SARS, MERS, mange av de tingene som vi får. Og ikke bare hvor virusen kommer fra, men hvordan vi kamper mot virusen, dyr i historien. Vi ser det her for eksempel med en artikkel om lama, som brukt for å lage antistoff i vaksinene. Og det en lang historie av det. Her en eksempel av det. En artikkel som finnes i Nasjonal bibliotekets samling fra en ukerevy Aktuell fra 1946. Og det en artikkel som handler om spanske syke og hvordan de brukte en ilder her
Så vitenskapsmenn har gitt den ilde influensasmitte, så de kan se utvikling av influensa, og så prøve å lage vaksiner mot det. Og influensa har vært en av de mest forsket på sykdommer, fordi det bytter litt etter litt hvert år. Så de må alltid lage en ny vaksin, og det er den grunn at du tar en influensavaksin hvert år, i stedet for noen andre som vi bare har når vi er barn, og så det fortsetter å verke når vi er voksen. Og det er en lang historie med å bruke dyr for denne typen både av eksperiment og for å lage vaksiner. Kopper var det første sykdommer at vi lagde en vaksin fra, og det var å bruke ku som hadde en likens sykdom, så vi kunne lage vaksin fra det. Så vi kan tenke at i koronatider vi kan se den relasjonen av dyr og mennesker når det handler om den sykdommen selv. Men det er ikke bare det. Det er også andre ting av dyr rundt oss i vårt daglige liv, som kjæledyr. Det har vært nyheter om kjæledyr, og spesielt når vi hadde alle lockdown-situasjoner rundt omkring i Europa, det var alltid lov å fortsette å ta ut kjæledyr som hunder på tur. Og vi kan se at noen spanskere var litt flink med det, å gå tur med ting som vanligvis ikke går tur, her med en gullfisk. Og så de fikk båt for det. Men også at folk som var inne hele tiden, de var stengt inn i huset, kan ikke til arbeid, kan ikke til skolen, at de vil gjerne ha dyr rundt dem. Så vi ser at for eksempel alle kyllinger var utsalt over hele USA. Ikke fordi de skal lage mat, men fordi folk tok dem inn til deres hus som kjeldyr og litt dyr som kunne lage egg, for eksempel. Men det var også det med hunder, at alle steder som du kunne kjøpe valper var utsalgt overalt, for folk vil gjerne ha det med. Og vi kan tenke at det er en veldig lang historie med kjæledyr. Her er noen eksempel fra Nasjonalbiblioteket, en veldig fin bilde, portrett av Olav og Spara fra 1897, og så en blad som heter Norske Barneblad, som har en veldig lang serie som er tilgjengelig gjennom biblioteket, som har mange artikler om kjæledyr, som katter, hunder, ja, kjeldpader, alle typer kjeldyr at du kan få. For det er en ja, vanlig del av samfunnet som vi ikke tenker veldig mye om, men faktisk beviser oss en relasjon av mennesker og dyr, mennesker og de naturlige som finnes. Men man kan ha en diskusjon om hvor naturlige faktisk kjæledyr, for mennesker har lagd dem gjennom tid med å velge ulike typer og det raser som vi har i dag. Men ikke bare kjæledyr, men det har vært vildyr også i byer, som geiter i Wales og vildsvin i Barcelona og kanguru i Adelaide, pingviner i Sydafrika, og alle de dyrene har kommet
tilbake inn til byen og gå rundt på gatene. Så vi kan tenke at det er kul å se på dem her, at de løper rundt, siden det er ikke mennesker som er ut som vanlig. Men som vi merket her, at de ofte gjør ting at folk vil ikke at de gjør. Så de begynte å spise alle blomster til folk, og ja, ta det som de skal ikke ta. Og det har en historie også. Vi kan tenke her på en eksempel fra Svalbardsposten. Så Svalbardsposten finnes på Nasjonalbiblioteket. Og det mangler artikler som handler om moskus. Så de var en dyr som var tatt fra Grønland og sett ut på Svalbard fra 1930-tallet. Og så, det var aldri veldig stor mengde av moskus, men det var noen. Og de ofte kom inn til konflikt med mennesker som bodde der. Så i 1967, vi ser en tegning her fra Svalbardsposten. Det var to menn som var ut for å måle istykkelsen. Og så en moskus kom, og de måtte løpe tilbake til traktoren. Hjelp, hjelp! Og så i den fra 1972, vi ser en moskus som tok opp stedet i garasjen til en person. Der det var dårlig vær, og så det var bra for han å sitte inn i en liten bo i garasjen. Og så måtte de jage den bort. Så selv om det ser veldig kul å se en pingvin som går ned i gaten i Cape Town, eller en kangaroo som hopper, vi kan se historisk at folk vil ikke gjerne ha stor vilddyr som går rundt i byen. For det ofte lager trubbel. Og en andre type av dyr som finnes i byen, men vi ofte tenker så mye om den, er dyrehagedyr og andre type av dyr som er både litt vild, men også litt huslig. Så en av de tingene som skjedde i nyhetene var en diskusjon om dyrehager. For det var en tysk dyrehage som kom ut og sa at kanskje de må avlive noen dyr og gi dem som dyremat til andre dyr. For siden den var stengt, dyrehagen var stengt, de hadde ikke inntekt som de vanligvis har fra billetter som er kjøpt. Og dyremat er veldig dyr. Og at det var mulig å gjøre det, for de kunne ikke la dyr bli sulten, for det skulle være dyr misbruk. Så, og det var litt av folk som var ufornøyd med det, men vi vet fra historiske perspektiver at faktisk dyrehager avliver dyr hele tiden. Det er en del av den måten å jobbe. Og så det var noen artikler om den vilddyr som faktisk trenger mat. Som aper i templer og gatehunder og duer. Alle de som vanligvis får mat
fra besøkere og turister, og de ikke får det just nu med coronatider. Så det må være folk som kommer ut for å gi dem mat, spesielt. Og den relasjonen av mennesker og dyr i en dyrepark, vi kan se her, det er Fornebu dyrepark, noen foto av Odd Fornebu som sette den opp i 1962, som kommer fra Nasjonalbibliotekets samling. Det er en dyrepark som var på det samme sted som nå er Tusenfryd, og det var fra 1962 til 1985. Og det er en måte her med bildene å vise hvordan det er menneskelig kontakt. Så selv om vi går til en dyrepark og vi tenker, ah, men her er vilddyr, de faktisk er ikke det. De er avhengige av mennesker å få mat, og få en sted å bo, og få leksaker, alle tingene. Er de avhengige av mennesker. Og i nyheter, det var en veldig spennende nyhet om en japansk akvarium som sa at deres åler, så de har liten åler her i bildene, som stikker hodet ut av sandene vanligvis, og så når du har folk besøk og ser gjennom glasset, så er de der. Men de hadde begynt å, siden det er ingen besøkere lenger, uansett de som arbeider der, de hadde begynt når en folk gikk forbi som arbeidet der, at de ville gå ned. Og så akvariumspersonalet var redd for når de åpner igjen, så vil de være for genert for folk å se dem. Så de hadde en spesiell 3 dagers festival og for folk å prate med deres åler. Og de brukte FaceTime for å og holde det opp så at folk kunne se ålene, og ålene kunne se folk. Og det er alltid en spørsmål om hvem ser hvem på en dyrpark, som vi ser her med en fotograf av Anders Birvilse fra Nasjonalbibliotekets samling. Ja, for det er både at vi ser de som står bakom grenen, men de også ser på oss. Og at, det, at vi er en del av deres liv også. Så hva vi kan se fra det her, er at dyr er en del av vår koronatider. Og det vil fortsatt være en del av samfunn. Og de vil fortsette å finne deres vei inn i arkiv og bibliotek gjennom kildene. Og det er en måte for oss å se gjennom tid hva relasjonen av mennesker og dyr har vært, og hva det kan være i fremtiden. Tusen takk!